Hei på deg, og hjertelig velkommen som student på IKT-MOOC på Høgskolen i Østfold. Fagets egentlige titel innføring i informasjons- og kommunikasjonsteknologi på 15 studiepoeng, som en del av studiet IKT for lærere på Høgskolen i Østfold. Velkommen skal du være til dette kurset. På dette kurset skal vi nå se en introduksjonsfilm, og her kommer det veldig mye viktig informasjon. Det kan sammenlignes med et introduksjonskurs til et annet studie. Så det viktig at du får med deg og ser hele denne filmen som foran deg nå. Faglærere i dette studiet undertegnede Magnus Nord, som fagansvarlig. Og med meg så har jeg med meg Ilka Nagel, som også høyskolelektor og underviser på dette kurset. Dette kurset kan du ta på flere forskjellige måter. Hvis du går inn på bit.ly/iktmuk2017, så får du tilgang til en gratis versjon som alle mennesker i hele verden kan gå og ta etter de opprettet brukernavn og passord, og da alle ressursene frie til å bruke. Men de fleste, de velger å studere som studenter og betale semesteravgift. Og etter det gjort det, så kan de få gå opp til eksamen på 15 studiepoeng. Da må de ha søkt om å få opptak. Det har man enten gjort på vårenparten en gang, og søkt om å komme inn på IKT for lærere begge evnene, både innføring i IKT og pedagogisk bruk av IKT. Da man tatt opp for hele studieåret. Veldig mange har brukt løsningen om å søke fleksibelt opptak fra 1. mai til 1. oktober 2017. Og de blir tatt opp fortløpende. Vit at hvis du i en prosess med å søke, så kan du ta opp til en uke fra du søker til du registrert inne som student. Og du vil få en SMS fra Høgskolen i Østfold når du opptatt som student. Når du opptatt som student, så kan du gå inn på denne adressen, hiof.instructor.com/course443. Da kommer du inn på kursets Canvas-side. Canvas vårt LMS, Learning Management System. Mange kjenner nok Fronter og It's Learning. Canvas et nytt og moderne LMS som vi bruker på dette kurset. Dette kurset kaller vi for en MOOC, men det langt fra sikkert at alle vet hva en MOOC Rent bokstavisk så betyr det Massive Open Online Courses. Skal vi oversette det til norsk, så kan vi si at det skalerbare nettkurs med mange kursdeltagere. I og med at det så veldig mange kursdeltagere, så gir det en del premisser i forhold til kurset som annerledes enn hvis du hadde vært en campusstudent. Dette fjerde gangen som IKT-MOOC blir gjennomført. Her har dere studentevalueringen på hele kurset fra 2014, 15 og 16. Vi veldig stolte av at 89% i gjennomsnitt enten svært godt fornøyd eller fornøyd med kurset, som disse grafene mener. Vi håper og tror at også dere skal bli like fornøyd dette semesteret. Det dere skal vite, det at det gjort en stor opppussing av studiet framfor gjennomføringen av kurset i 2017. Gjennom de tre foregående årene så det 597 studenter som har gjennomført og bestått IKT-MOOC. Det i gjennomsnitt 70% av studentene, og vi håper at denne store gjennomførsprosenten blir holdt videre. Det veldig viktig at når du føler at du har problemer, at du stiller spørsmål til oss fagpersonale, slik at vi kan hjelpe deg på en god måte. Vi håper også at dere medstudenter med og hjelper andre medstudenter. Vi pleier ofte å kalle dette kurset for en IKT-grunnmur. Vi pleier å si at hvis du ikke har noen kunnskap om generell bruk av IKT, så det vanskelig å bygge huset med profesjonsfaglig digital kompetanse. Altså profesjonsfaglig digital kompetanse og bruke IKT naturlig integrert i de andre fagene i skolen. Så dette kurset har vi en god del digitale verktøy som du må kunne beherske, som slags vår IKT-grunnmur i dette studiet. Så etter jul så skal vi bygge huset oppe på denne grunnmuren, og da det for de som ønsker det å bli med i studiet IKT PedMOOC eller IKT for lærere pedagogisk bruk av IKT. Det samme navnet på dette kurset.
Det vil være fleksibelt opptak til dette kurset fra 1. desember til 1. februar 2018. Som dere så, så var veldig mange av de tidligere studentene våre ganske fornøyd med IKT-MOOC. Og her et par stikkord som vi vil trekke fram nå i denne introduksjonsvideoen til hvorfor vi tror at også du vil bli interessert og motivert og forhåpentligvis velger å fullføre dette kurset. For det første, dette kurset er 100% asynkront. Det vil si at du må aldri forholde deg til en timeplan på Høgskolen i Østfold i Halden og møte opp til gitte tider. Du må nødvendigvis aldri til Halden i det hele tatt for å ta dette kurset, for også eksamen er nettbasert. Så dette med at vi legger oss opp til din timeplan, i stedet for at du må legge deg opp til vår timeplan, tror vi er en suksessfaktor. Men tenk på en ting, det er veldig viktig å sette opp en timeplan, og sette av tid til å studere er nok en god anbefaling allerede nå, og tenk over hvor skal jeg bruke tiden på å studere i løpet av en uke med jobb, skole, familie og så videre. Det er nok veldig lurt å strukturere dette her, og et godt tips det er også å få seg en studievenn, enten over nett eller en kollega, så man kan studere sammen og dra hverandre framover i studiet. Det er ofte mer forpliktende enn hvis man studerer helt alene. Dette kurset er veldig basert på hvordan studenter opplever video som læringsressurs. Jeg har skrevet en masteroppgave om dette her, og ut fra den så kan man se at veldig mange studenter er fornøyd med video som læringsressurs. Og det har også studentene de tre siste årene sagt, at over 90% av studentene er svært godt fornøyd eller godt fornøyd med video som læringsressurs. Og tenk på at video, det er tilpasset opplæring. Mens du ser videoen av meg, så kan du kjøre på hastigheten, hvis du synes jeg snakker for sakte. Det er vel det færreste som tenker jeg. Men du har også muligheten til å pause. Da kan du enten ta notater eller reflektere. Hvis du ikke helt fikk med deg hva jeg sa, så kan du spole tilbake og høre det om igjen. Og hvis det jeg sier akkurat nå er noe du absolutt kan fra før, så kan du jo spole litt fram. Det er viktig å starte med en videobasert studieteknikk når undervisningen skjer på video og med tekst. Til venstre så ser du et klasserom fra Bologna i det herrens år 1233. Der er det formidlingsbasert undervisning. Veldig mange av oss er oppvokst med en tradisjon der vi sitter etter bussmetoden i et klasserom, og er vanlig med formidlingsbasert undervisning. Det er litt viktig at når du skal gå over til en helt ny måte å studere på, så må du lære deg litt tips og triks i forhold til hvordan få dette til å fungere. For du er jo vanlig med alltid for eksempel kunne stille spørsmål til læreren der og da i klasserommet. Det kan du ikke nå sånn helt direkte. Vi skal komme tilbake til det om litt. De fleste studentene av våre tidligere studenter sier at disse videoene og disse tekstene som dette studiet er bygd opp av, det egner seg helt ypperlig til eget studie. Faktisk 95% av studentene syns at dette her faktisk fungerer godt for dem, og det er vi veldig godt fornøyd med. Det er viktig at du tar deg tid til å lese godt hva som står og se videoene før du eventuelt søker hjelp fra andre. Som vi har snakket om, så kan de som alle i verden kan gå på bit.ly for å se innholdet. Men for å kunne bli student, så må du ha studiekompetanse. Og du må, etter du har sendt inn en bekreftelse på videregående skoles vitnemål, dessverre så er det videregående skole, ikke høyere utdanning, som må sendes inn. Når den er bekreftet, så må du betale en studentavgift på 600 kroner. Og etter du har fått opptak, så får du en melding fra oss. Du får en melding på SMS, der du får brukernavn og passord fra Høgskolen i Østfold. Og det er en veldig sånn sikker indikasjon at nå er opptaket på plass, og nå kan du gå inn i Canvas og logge på og få tilgang til pensummet i det vi kaller for studentrommet, der det finnes innleveringsmapper. En liten bøgg først før du kommer inn i Canvas, det er at du må gå på studentweb og semesterregistrere deg.
Altså etter du har betalt semesteravgiften, så må du gå inn og så må du godkjenne studieplan. Og først etter du har godkjent studieplan, så vil du kunne logge inn i Canvas. Men først etter det. Ofte så får jeg spørsmålet, hvor mye tid per uke må vi bruke på dette studiet? Og det står helt klart i studieplan, forventet arbeidsmengde per uke, det 20 timer. Og det det utdanningsministeren vår som sier at vi forventer at på 15 studiepoeng, så skal det studeres 20 timer for å få 15 studiepoeng. Vi vet at mange har det vi kaller for realkompetanse innenfor IKT og læring, så når vi har spurt studentene i tidligere kull, så dette her svaret de har gitt. Og her ser vi at ganske mange bruker 5 timer eller mindre per uke. Men vær klar over at dette avhenger jo helt av ditt utgangspunkt når du starter studiet. Du nybegynner i forhold til dette i forhold til IKT, så må du nødvendigvis legge inn mer arbeid enn de som kan det fra før. Dette blir et slags førerkort på grunnleggende IKT-ferdigheter som blir utstedt når du står på denne eksamen. Men vær klar over, på grunn av at mange studenter har studert lite, så har vi øket pensummet i denne fjerde gjennomføringen av IKT-MOOC. Det har vært en stor opppussing, mye har blitt nyere og mer moderne, men i tillegg så pensummet utøket med 20% i forhold til tidligere år. Så skal vi titte på et par viktige datoer i dette kurset. Kurset starter sånn formelt 15. august. Det mulig å søke opptak fra 1. mai til 1. oktober 2017, og det gjør du på den linken som ligger her nede, hvis vi ikke har gjort det allerede, bit.ly/opptak-MOOC. Og så det frist for levering, absolutt siste frist for levering av eksamensmappe, det 15. november 2017. Dette en eksamen på 15 studiepoeng. Studiet bygd opp av 10 moduler. Hver modul inneholder flere oppgaver som vurderes bestått, ikke bestått. Alle moduler rettes av 2 sensorer. Første sensor, den begynner å rette fortløpende i forhold til semesterplan som kommer på neste lysbilde. Andre sensor retter nok i løpet av høsten, men ikke garantert. Første sensor, den setter betegnelsen godkjent, første sensor. Og når andre sensor har rettet, så står det bestått andre sensor. 6. desember absolutt siste fristen for at sensuren på eksamen slippes. Da har vi hatt 3 uker på å rette eksamensoppgavene deres. Selv om vi har rettet eksamensoppgaver hele semesteret, så det veldig, veldig mange oppgaver som skal rettes i denne uken. Så vi håper dere har litt tålmodighet med oss. Her det en semesterplan. Dette et forslag til fremdrift i studiet ditt. Du må ikke følge det. Du kan gjøre alt de siste dagene før 15. november. Men erfaring fra tidligere, så det veldig mange av studentene som har fulgt den progresjonen som vi har satt opp. Og grunnen til det hvis vi titter på skjermen her, det at i uke 35, da har vi digitale notatermodulen, og den inneholder flere oppgaver. Hvis du leverer digitale notateroppgavene før søndag 23.59 i uke 35, så vil sensor nummer 1 rette eksamensbesvarelsen din i uke 36, altså uka etterpå, og sånn gjelder det for alle modulene. Og det vil si at hvis sensor 1 underkjenner en oppgave, så har du mulighet til å lese den tilbakemeldingen som kommer fra sensor 1, gjøre de forandringene som trengs, og levere oppgaven på nytt igjen, og får da neste vurdering på endelig sensur, som 15. november. Det viktig å få med seg. Og det har gjort at ca. 70-80% av studentene har fulgt denne progresjonen her. Det veldig lett å bli liggende etterpå hvis man hele tiden utsetter. Så vår lille gulrot eksamensretting ukentlig. Det ikke noe garanti at sensor 1 og sensor 2 enige, men i og med at karakteren bestått, ikke bestått, så jo sannsynligheten relativt stor, uten at vi skal si noe mer om det. Eksamen det i uke 46, og altså 15. november klokka 14.00, som den absolutt siste fristen for å levere alt.
Informasjon i studiet, all praktisk informasjon som denne videoen her, finner du inne i læringsplattformen vår Canvas, under den adressen som står under her nå, og som vi også har nevnt tidligere. Inne i Canvas, der har vi innleveringsmoduler. Det vil si at der kan du levere de forskjellige oppgavene. Vit at når studiet starter, så setter vi denne progresjonen som vi akkurat snakket om. Vi setter inn frister for progresjonen i forhold til disse datoene. Og i det den datoen er passert, så gjør vi om innleveringsfristen til 15. november klokka 14.00. Men det er for at du skal ha en framdriftsplan for deg, som vi hjelper deg med, så har vi først den datoen som det er levering til første sensor, og så etter den tidspunktet er passert, så settes fristen til 15. november, og da retter første sensor og annen sensor oppgaven din etter 15. november. Oppgavene ligger både under knappen oppgaver som ligger til venstre i Canvas, og fortløpende gjennom pensum. I dette studiet så har du jo ikke læreren i klasserommet, så da har du et behov for å stille spørsmål til meg og Ilka og de flere hjelpelærerne som vi har med oss i studiet. Og da er det veldig viktig at vi må fortelle dere at det er ikke lov til å sende personlige meldinger til lærerne. Ikke på e-post, ikke som melding i Canvas, og ikke på Facebook. Og det gjør vi ikke fordi vi er vanskelige, men det er fordi at det er så enormt mange studenter på disse kursene. Så vi kan ikke forholde oss til enkeltstudenter. Dere må i utgangspunktet stille spørsmål i diskusjonsforumene i Canvas. Hvis dere ser på skjermen til venstre her, så ser dere at vi har et diskusjonsforum, og der har vi en tråd per modul. Så har du et spørsmål om en enkelt oppgave, så går du inn på diskusjonsforum og så spør du oppgaver der. Av og til så må du sende en personlig henvendelse. Jeg håper det blir veldig lite av det, som det ikke går an å stille i offentlige rom. Og da stilles de spørsmålene til e-postadressen som står under her, iktmuk@hioff.no. iktmuk@hioff.no. Vi skal også få i gang et system for faglig veiledning. Når og hvor og hvordan dette skal skje, det skal vi bli enige med dere studentene, så det kommer veldig kjapt ut en meningsmåling som dere skal svare på, og ut fra det, rundt 1. september, så skal vi komme med en løsning for hvordan det går an å få eventuelt faglig veiledning, hvis man har prøvd å få svar på diskusjonsforum, og vi ikke har klart å løse det på den måten, så må vi ha en plan B, og det skal vi få i gang sammen, og informasjon om dette kommer i en egen film. Vi har en Facebook-gruppe. Det er et flott sted å stille spørsmål, fordi at vi vet at studentene er mye til stede der. Det som kan bli problematisk, det er at det blir veldig mange studenter inne i denne Facebook-gruppa. Og et svar vi skriver der, det blir borte inne dag eller to, fordi at det kommer stadig nye spørsmål, og så må du så langt ned i strømmen for å finne det aktuelle svaret. Så her kommer regelen for Facebook-bruk. Du kan stille generelle spørsmål om studiet på Facebook-gruppa. Noe som du tror alle lurer på. Tenk deg om mange ganger før du stiller et spørsmål der, fordi at det er 300 studenter som får det samme spørsmålet ut. Og pass på at du har lest og sett videoer før du stiller spørsmålet. Det er et veldig godt tips, og det kommer vi til å være litt strenge på. Så er det sånn at hvis du lurer på noe knyttet til en av modulene, altså for eksempel knyttet til en enkelt oppgave, så skal ikke de spørsmålene, de skal ikke inn i denne gruppa. Den kan stilles på diskusjonsforum. På diskusjonsforumet, der har vi altså delt inn modulene, og der kan du stille spørsmålet fortløpende. Og som vi sa i stad, iktmuk@hioff.no er et plan B-sted for dette. Vi har IKT-utstyr. Det får vi ofte mange spørsmål om.
I år, for første gang på mange år, så har ikke Høgskolen Østfold en student-PC, men da må vi komme med litt sånn generelle henvisninger til PC-utstyret ditt. Du bør ha en datamaskin av relativt ny dato. Vi anbefaler deg absolutt å bruke PC. Den bør ha operativsystemet Windows 10, og helst i en 64-bits-versjon. Det går med 32 også i det meste. Det går også å bruke Windows 7 eller Windows 8, men vi anbefaler altså Windows 10. Du må ha Microsoft Office 2016, eller også kalt Office 365, fordi du skal bruke programmene som Word, Excel, PowerPoint, OneNote og Skype for Business. Dette får du ved å gå inn på portaloffice.com og logge deg inn med det som vi kaller for feididentiteten, altså Høgskolen i Østfolds brukernavn og passord. Om du kommer opp i høyre hjørne der, så kan du trykke på installer Microsoft Office, og du kan laste ned Microsoft Office på 5 forskjellige devices med din Høgskolen i Østfold-konto. Og den vil fungere så lenge du aktiv student på Høgskolen i Østfold. Vi har jo utrolig mye programvare utover Microsoft Office også. Det har vi valgt å kalle som et felles betegnelse som pedagogisk programvare. Og vi har laget en pedagogisk programvarepakke. Så hvis du går inn på moduler i Canvas og velger pedagogisk programvare, så kommer du opp på den siden du ser her, og da kan du trykke på en link og så laste ned det aller meste av programvare på en gang til datamaskinen din. Dette forutsetter at du administrator på din datamaskin, og hvis du ikke skjønte hva jeg sa nå, så må du få hjelp av en som har administratorrettigheter til din datamaskin for å få installert dette. Det er også fullt mulig å installere alle disse programmene enkeltvis. De fleste er gratis. Noen har vi kjøpt skolelisens eller fått skolelisens på, slik at dere skal få ha tilgang. Da finner dere eventuelt den informasjonen inni modulen når denne programvaren omhandles, i tillegg til at den ligger på siden om pedagogisk programvare. Så får vi alltid spørsmål om Mac. Kan vi bruke Mac? Vi anbefaler å ikke bruke Mac. Og den viktigste grunnen til det er at alle opplæringsvideoene vi har, den er laget i en Windows-plattform. Så for at det skal se så likt ut på din datamaskin som det ser ut på min når jeg lager disse opplæringsvideoene, så bør du bruke en Windows-PC. Vi har gjort en forandring på dette studiet dette året, og vi har prøvd å lage oppgavene så plattformuavhengig, altså uavhengig om du skulle ha Mac eller PC. Så vi har gjort veldig mye for at du skal kunne løse de fleste oppgavene i dette studiet på en Mac. Og vi foreslår veldig ofte programmer, og hvis du finner et annet program som er bedre, så skal du i de aller fleste tilfellene kunne bruke dette andre programmet til å løse oppgaven. Men hvis du er litt usikker på dette med IKT, så er det ikke anbefalt å gi seg ut i en bruke en Mac-PC, unnskyld, en Mac-datamaskin, når du skal studere dette studiet her. Men i de aller fleste tilfellene, hvis du klarer å skjønne instruksjonsvideoene og skjønne hvor du finner tilsvarende knapper på din Mac, så kan du sannsynligvis bruke din Mac på dette studiet. Enkleste måten er jo faktisk bare å prøve seg fram, og så eventuelt få lånt en PC på de oppgavene som du ikke klarer å gjøre på Mac-en din. Grunnen til at vi har valgt å konsentrere oss om PC er fordi at det er PC som er dominerende i norsk skole i dag. Når du installerer denne programvaren på datamaskinen din, så har vi allerede sagt at du må være administrator. Og det er en god opplæringsvideo som forklarer hvordan du installerer disse programmene, men hvis du skulle møte utfordringer med å installere den pedagogiske programvarepakka, så kan du ringe IT-vakt på Høgskolen i Østfold på telefonnummeret som står på skjermen 69 60 80 50. Du kan også stille spørsmål til IT-vakt alfakrøllhioff.no. Der kan du stille spørsmål med alt som har med installasjon av pedagogisk programvare og få programmene til å virke på datamaskinen. Der kan du også stille spørsmål om pålogging i Canvas, og hvis du har problemer med pålogging brukernavn og passord,
og du helt sikker på at du har fått opptak som student, så kan du enten gå på passordhiof.no og ordne med passordet ditt selv, eller så kan du ringe IT-vakt med det også. Men det er viktig å vite at når det gjelder bruk av de forskjellige programmene, så for eksempel hvordan sette inn et bilde i Word, så er ikke det å regne som et teknisk problem i dette kurset, men et faglig spørsmål. Og da skal det stilles i diskusjonsforumet hvis du har et spørsmål, eller til faglig veiledning som kommer etter hvert. Da tenkte jeg at vi skal titte nærmere på hva dette kurset inneholder. Og det første som jeg ønsker at alle skal gjøre, det er at de går gjennom forkurset. Og her ser dere disse momentene som blir behandlet i forkurset. Det er studieteknikk med videobasert undervisning. Det er måter å samarbeide i kurset. Både samskriving og med videomøter og sånne ting. Vi går gjennom dette her med hvordan stille spørsmål i kurset. Vi går gjennom dette her med å opprette brukerkontoer, og det vil jeg egentlig trekke litt fram også i denne videoen. Du må jo opprette så utrolig mange forskjellige brukerkontoer på mange forskjellige steder. Det er ikke sikkert du er komfortabel med å gjøre det i privatlivet ditt. Derfor anbefaler vi veldig klart at du bør opprette en Google-konto, og i de aller fleste av disse nettbaserte tjenestene som du må opprette brukere, så kan du koble den opprettelsen av nye bruker til din Google-konto. I et scenario der passordet ditt blir kompromittert, kan du da bare bytte passord på Google sin tjeneste, og så bytter du passord på alle disse andre tjenestene samtidig. Det er ikke sikkert du er komfortabel heller med å bruke din private Google-konto opp mot dette studiet. Derfor så kommer vi i begynnelsen av september til å sende ut en informasjon til dere om at vi har generert en automatisk Google-konto til deg fra Høgskolen i Østfold som du kan bruke i dette studiet. Mer informasjon om dette kommer på kunngjøring når det blir tilgjengelig. Og så vil dette være tilgjengelig mens du er student, og der vil du ha veldig stor lagringskapasitet og tilgang til en del ressurser som du kanskje ikke har som privatbruker på Google Disk. Vi snakker om datamaskin og programvare. Vi snakker om noe som heter Password Safe, en annen måte å håndtere dette med passord. Altså du kan ha en safe der du lagrer alle passordene dine, så ikke de skal komme på avveie. Og vi går gjennom dette her med å søke kunnskap, søke kriterier og hvordan man bruker søk. For det er jo sånn at i dette kurset så er det et IT-kurs, og den mest naturlige måten å finne svaret på et spørsmål når du jobber med IKT, det er å google det. Så helt banale spørsmål kan det godt hende vi velger å ikke svare på i Canvas, fordi at dette regnes som så basic, og noe av den kunnskapen dere skal tilegne dere i dette kurset er hjelp til selvhjelp, og så søker dere fram til svaret på Google. Det er IKT-kompetanse, det er det vi er ute etter å lage i dette kurset. Så det er ikke bare for å være vrange vi eventuelt er, at vi ikke svarer på helt banale spørsmål av og til. Da kan det hende at vi siterer, lær deg hvordan man søker på internett, få en god søkestrategi, og så kjører vi i gang. Videobasert studieteknikk har vi snakket om flere ganger. Det er denne filmen på 10 minutter som jeg absolutt anbefaler deg om å se. Her får du mange gode stikkord i forhold til tips for å fungere godt på denne måten å studere på, som en MOOC nettbasert studie er. Da tenkte jeg at jeg skulle gå gjennom kjapt modulene. Så hvis du kan alle modulene og innholdet fra før, så kan du egentlig avslutte denne informasjonsfilmen nå. En tilsvarende film kommer først på hver eneste modul. Men jeg skal likevel ta med denne gjennomgangen. Det du ser på skjermen nå er en tilfeldig valgt side fra pensum i Canvas. Hver gang det er snakk om en oppgave som du skal gjøre, så er det gul bakgrunn på teksten. Det er fordi at det ofte er pensum og oppgaver på samme side, så det skal bli veldig synlig for deg hva som er pensum, så er oppgaven fått en gul bakgrunn, og det er gjennomført i alle modulene i hele kurset. Første modul heter digitale notater.
Det er en modul som er bygd opp av fem oppgaver. Det er en relativt stor oppgave i OneNote, som er en del av Office-plattformen til Microsoft. Du skal lære noe om å brainstorme sammen med andre i programmet Padlet, ofte kalt for digitalt papir. Du skal vise at du kan lage et tankekart, hvilket program du bruker, er helt opp til deg selv. Du skal lære programmet Google Keep, som er en slags gullappsystem. Du vet at vi ofte har sånne gule lapper som vi setter rundt omkring. Her er det en slags gule lapperversjon på datamaskinen, som du også kan dele med andre. Og til slutt så skal du lære hvordan du lager en leselist, altså en måte når du kommer over en god webside, hvordan lagre den til senere for gjenbruk. Så har vi modul 2, som er kontorprogramvare og samskriving. Det består av fire oppgaver. Der har vi en oppgave i Word tekstbehandling, der har vi en oppgave i Excel regneark, der har vi en oppgave om samskriving i Google Disk, og så har vi også en tilsvarende oppgave i samskriving i Microsoft OneDrive. Vi mener at dette med samskriving er en så viktig digital kompetanse, at vi vil vise dere fordelene og ulempene med de to mest brukte verktøyene for samskriving i Norge. Presentasjon heter modul 3, og den består av fire oppgaver. Der har vi en oppgave i PowerPoint. Vi har en oppgave knyttet til å kunne dele en presentasjon, ikke nødvendigvis den samme som i oppgave 1, men at man deler en presentasjon på slideshare.net. Slideshare.net kan vi godt kalle PowerPointenes Facebook. Det er et sted der man kan dele ressurser med andre, ofte starte jobben når man skal gå løs på et nytt tema, så går man på Slideshare. Så skal du lage et interaktivt læremiddel i PowerPoint. Litt vanskelig å forklare, men det er sånn at man skal kunne trykke på forskjellige ting og få forskjellige svar etter man trykker riktig eller galt. Tror man rett og slett må titte mer på den oppgaven i modulen. Og sist men ikke minst, så vil vi at du skal kjenne til et annet presentasjonsprogram enn PowerPoint, og da konsentrerer vi oss om et program som heter Prezi, som er en nettbasert presentasjonsverktøy. Modul 4 heter bildebehandling, og også den har fire oppgaver. Der skal dere lage et lagdelt bilde med en del utfordringer som ligger der. Vi anbefaler deg å bruke programmet GIMP, men det står helt fritt opp til deg å bruke hvilket program du måtte ønske. Så for eksempel er du mer vanlig med å bruke Photoshop, så bruk gjerne Photoshop. Vi bruker GIMP, for det er et gratis og godt verktøy. Men vi hadde kanskje brukt Photoshop hvis det hadde vært gratis. Oppgave 2 er et veldig enkelt bildebehandlingsprogram som ofte brukes for barn og som er veldig godt sted å starte med bildebehandling. Det heter Tux Paint, og der har dere en enkel barneoppgave. Så er det sånn at i oppgave 3, banalt for noen, de fleste kanskje, men noen som ikke har gjort det, du skal ta en selfie-bilde med en mobiltelefon eller et webkamera. Grunnen til at vi vil gjøre det, er at vi er sikre på at alle lærere klarer å overføre et bilde fra en telefon, smarttelefon, over til datamaskin og bruke det til et eller annet faglig etterpå. Og så har vi oppgave 4, Google SketchUp. Det er 3D-tegning. En 3D-tegning som vi kan ta over i en 3D-printer og printe ut etterpå. Her er det en liten utfordring i forhold til at den fungerer bare på 64-bits versjon av Windows. Dette kommer vi tilbake med mer informasjon om i modulen. Så har vi modul 5. Den heter video og animasjon. Her er det fire oppgaver. Oppgave 1 er videoredigering. Du skal vise at du har videoredigeringskunnskap. Det er helt opp til deg hvilket videoredigeringsprogram du bruker. Vi har for eksempel foreslått VideoPad eller Windows Movie Maker, men for deg som har Mac så kan du godt bruke iMovie. Så skal du lage en animasjonsfilm, igjen helt opp til deg å bruke hvem verktøy du ønsker. Vi anbefaler programmet Animate It, som vi har kjøpt inn en skolelisens på. Det er et
flott program som ikke har for høy brukerterskel, men som resultatet blir veldig godt på. Det det programmet som Wallace & Gromit tegnefilmene eller animasjonsfilmene laget med. Oppgave 3, der skal du lage en digital fortelling. En fortelling som består av bilder og lyd og kommentarer. Vi foreslår at du bruker programmet PhotoStory, fordi at vi synes at det har så lav brukerterskel, men du står fritt til å bruke et annet hvis du klarer å oppfylle kriteriene i oppgaven. Dette programmet finnes bare til PC-er. Oppgave 4 ny og spennende, synes jeg. Den har vi kalt animert presentasjon. Når studiet starter, så vet vi bare om ett verktøy som heter Powtoon, som gjør dette på en god måte, men du står fritt til å eventuelt finne et annet. Det at du lager slags animasjonsfilmer der du bestemmer teksten, talen som kommer ut av figurens munn. Og du kan animere tekst og så videre. Modul 6 heter digital vurdering, eller digitalt vurderingsarbeid. Oppgave 1, der skal du vise at du kan gi feedback til elevene i Word. Oppgave 2, så skal du gjøre akkurat det samme og vise at du kan gi feedback i Google-dokumenter, altså skriveprogrammet i Google. Og de har litt forskjellig funksjonalitet, og vi ønsker å vise dere de to forskjellige funksjonalitetene som disse programmene har. Du skal også kunne lage en slags screencast-vurdering, det vil si at du tar skjermopptak mens du lydkommenterer det som skjer på skjermen når du retter elevens arbeid. Og siste oppgaven, det webkamera-vurdering. Det ser du litt på bildet oppe til høyre her, at jeg sitter med et webkamera som peker nedover og filmer når jeg for eksempel retter en matteprøve på papir. Og så gir jeg den videofilen tilbake til eleven i LMS med de faglige kommentarene, i tillegg til bare rød strek og R og godkjennelse og ikke godkjennelse og så videre. Modul 7 heter interaktiv tavle. Tidligere så het den digital tavle, men fordi at vi har fått inn den oppgave 2 her, så har vi begynt å bruke ordet interaktiv tavle, som vi forstår helt synonymt med digital tavle. Oppgave 1 knyttet til programvaren Smart Notebook fra Interactive. Det en programvare som følger med Smartboard, som den mest frekvente digitale tavla i Norge. Og det en slags digital verktøykasse pedagogisk for lærere for å lage oppgave til elevene. Og det skal dere gjøre i Smart Notebook. Så det en fantastisk ny spennende programvare som heter Explain Everything, som dere skal ta i bruk, som presenteres som en slags interaktiv tavle, der du spiller inn video og lager forklaringsvideoer. Og vi ser for oss kanskje først og fremst at det elevene som lager forklaringsvideoer til lærer eller til medelever med dette verktøyet ute i skolen. Modul 8 heter webpublisering. Den har 4 oppgaver. Den første oppgaven knyttet til grunnleggende HTML-kode, som koden som alle verdens websider bygd opp av. Fortvil ikke, det bare en helt grunnleggende innføring i HTML-kode. Oppgave 2, der skal du lage en digital klasseavis som kunne vært brukt ute i skolen. Vi foreslår å bruke verktøyet WordPress, men du står fritt til å bruke et annet program som oppfyller kriteriene. Oppgave 3 knyttet til en programvare som heter Sway, en ny spennende publiseringsverktøy, en kombinasjon av publiseringsverktøy og presentasjonsverktøy fra Microsoft. Produktet blir seende veldig profesjonelt ut med relativt lite innsats, og produktet ligner veldig ofte en e-bok. Så til slutt så skal du stifte litt bekjentskap med Twitter hvis du ikke hadde det fra før i oppgave 4. Modul 9 heter studentresponssystemer. De fleste i Norge kjenner det i forbindelse med Kahoot. Vi skal se på Kahoot i oppgave 1, men vi skal også bruke veldig mye tid på etterarbeidet i den formative vurderingen i Kahoot etter at en Kahoot gjennomført. Vi skal titte på et annet alternativt studentresponssystem til Kahoot som heter Socrative, som ikke har dette presset med å svare raskest mulig for å få mest mulig poeng. Og dette Socrative, det egner seg for eksempel å kunne gi en quiz hjemmelekse til i morgen, uten at alle må være til stede på samme sted til samme tid.
Oppgave 3 knyttet til et verktøy som heter Mentimeter, som har mange funksjoner. Vi skal bruke gratisfunksjonen som finnes der, som heter Ordsky. Og til slutt her så skal vi lage et digitalt spørreskjema, som vi benytter enten Google Forms eller Microsoft Forms til å lage. Siste modulen i IKT-MOOC, den heter Digitale hjelpemidler for elever med lese- og skrivevansker, samt opphavsrett. Så det to temaer. Den skiller seg ut litt rann i forhold til de andre modulene, fordi at her det også en flervalgstest eller multiple choice test. Det en pool på ganske mange spørsmål, så det blir trukket ut tilfeldig 20 spørsmål når du gjennomfører denne prøva. Du kan ta prøve mange ganger du vil, men du har maksimalt en tidsbegrensning på deg i forhold til å ta det. Så det knyttet til ren teoriprøvelse, denne oppgave 3. Så skal du også i forhold til digitale hjelpemidler for elever med lese- og skrivevansker gjøre to oppgaver. Den ene at du faktisk skal lage en lydbok via en programvare som heter Voxit. Og nummer to, det at du skal vise at du håndterer to viktige funksjoner, nemlig stemmestyrt skriving, at du dikterer ned, og datamaskinen skriver ned og sekretæren din, og du skal vise at du kan bruke funksjonen talesyntese med at datamaskinen leser opp tekst for deg. Og du skal spille inn en liten film som viser at du klarer å få til disse to tingene. Og med det så vi gjennom denne introduksjonsfilmen til IKT-MOOC. Jeg håper den har vært lærerik. Jeg håper du får et flott semester. Pass på å jobb jevnt og jobb gjerne sammen med andre. Still spørsmål i diskusjonsforum. Når du har problemer så skal vi prøve å hjelpe deg etter beste evne. Lykke til!